Da har jeg klart å komme meg ut på et nytt eventyr. I dag så skal jeg prøve å ta for meg kommandantboligen på Laksevåg, nærmere bestemt Gravdal. Og den har jo tilhørighet til Kvarven fort og Bergens befestning, som jeg har lagd en serie om i 3 deler. Linken den kan jeg legge opp her om Kvarven fort, så kan dere gjerne sitte dere litt inn i før unionsoppløsningen, første og andre verdenskrig. Så skal jeg prøve nå å snakke litt om kommandantboligen, for den har historie mye lengre tilbake i tid enn akkurat det som foregikk rundt unionsoppløsningen. Jeg kan ta litt historie om kommandantboligen, for opprinnelig så er ikke dette navnet på dette bygget her. Det er Gravdal gård, hele dette området her er. Og i det siste århundret, eller det siste 100 året, så har jo dette blitt nevnt som kommandantboligen av naturlige årsaker. Men denne gården her, han er veldig mye eldre enn før unionstiden, rett før unionsoppløsningen. Første gangen denne gården her ble nevnt er i 1163, da Erling Skakke den unge lot Sigurd Sigurdsson halshugges her på Gravdal. Trolig så ble denne gården her først påbegynt ryddet på 600-tallet, og da han ble nevnt første gang, så var han mest sannsynlig en kongsgård. Det antas at Gravdal gård var kongens eiendom inntil svartedauden 1349 til 1350, og som vi vet så fortelles det jo at pesten kom med et skip til Bergen og spredde seg ganske raskt over hele landet, og det antas at 2/3 av Norges befolkning døde av denne pesten her. De fleste gårdene på Bergenshalvøyen de ble avfolket og lagt øde, men denne gården her, Gravdal gård, var en av de få gårdene i distriktet som unngikk denne skjebnen. Så skjer jo det som skjer hver gang når jeg begynner å lage disse her videoene her, det er at det begynner å regne. Værmeldingen sa at det skulle gi seg, det skulle yre litt mellom 11 og 12, og så skulle det gi seg. Det var veldig fint i sted, frem til klokken 12, det er nå, og da begynte det å regne, og så er det overskyet. Håper det gir seg, så at jeg kan gå litt ute og filme litt mer detaljert rundt kommandantboligen, og ikke stå under disse store fine trærne her. Så er det litt kanoner og litt anker og litt sånn forskjellig på eiendommen her, og selve bygningen. Den har jeg lyst til å filme litt nærmere. Det jeg håper på er jo det at det hadde vært noen der som kunne tatt en guidet tur inn i kommandantboligen, men det tviler jeg sterkt på. Da må jeg sikkert ta kontakt med den foreningen og avtale. Så hvis de er snill, så kunne det kanskje hende at de hadde sagt at det kunne kommet, og så hadde de guidet meg, lagt litt historie på kommandantboligen innvendig. Det hadde vært litt kjekt. Men jeg forstår å vente til regnet gir seg, og så plutselig er jeg tilbake. Nå står jeg nede på havnen, jeg tror det heter Gravdal båtklubb, eller Gravdal havn, eller et eller annet. Men dette var da en del ut av kommandantboligen som er der oppe. Så hvis du ser bort i enden langs der, så er det en steinmur som er bygd opp, og den er vel mest sannsynlig fra gamle dager av. Og så er det en sti som går hele veien utover til ytterpunktet der ute. Nå står jeg oppå den moloen som er bygd. Så hvis vi ser rett over så er vi ut mot Sandviken, Hellenese og Sandviksbatteriene. Så jeg er ikke helt sikker, men hvor tid denne her ble bygd, det vet jeg ikke. Om dette er fra gamle dager av, eller om det er
i krigsårene eller etter krigsårene. Så, men hvis vi ser på innsiden her, så er det noen spor her også. Men det kan liksom godt være tyskerne som bygde anløpshavn for torpedobåter, eller hva det måtte være. Men det er i hvert fall lik stil så det er oppover mot kommandantboligen og elveleiet der. Så, ja. Hvis vi har vært nede på kaien eller på utkik eller hva det måtte ha vært, så var det denne veien opp igjen til kommandantboligen. Navnet kommandantboligen det kom egentlig rundt 1899, da Forsvaret kjøpte Gravdal gård med møller og vassdrag for 100 000 kroner. Den siste kommandøren her, eller kommandanten, oberstkommandant Sverre Geirulf, han ble innsatt i 1962, og i 1970, begynnelsen på 1970, så bestemte de at admiralbolig skulle bygges på Vallandviken, og det ble dermed avsluttet forhold her på Gravdal gård, eller kommandantboligen som det ble kalt. 1974 så var dette her forfalt noe voldsomt, og Bergen Militære Samfunn, som bestod av, jeg vet ikke om det var 13 forskjellige foreninger til slutt, så sitt snitt og søkte om å få bruke dette bygget her til foreningsbygg. Bergen Antikvariske og noen andre sånne instanser, de fredet bygget, gikk med på det, og det ble bestemt at Bergen kommune, tror jeg, skulle stå for vedlikehold eller renovasjon av dette bygget. Og de som sto for mesteparten av vedlikeholdet, her sa det helt stopp, det var Bergen Militære Samfunn. De trådde iherdig til og fikk pusset opp og fikset kommandantboligen, sånn at han ble brukende til deres formål. Så det. Så er det noen kanoner her. Gamle, sikkert sånne blykanoner. Fredrik Verk, 1780. Ser her. 2 stykk. Det er et veldig fint område. Så hadde ikke Bergen Militære Samfunn trådt til på den tiden der, så tror ikke jeg dette bygget her hadde vært så særlig i dag. Og det hadde vært voldsomt sørgelig, for her er det mye historie.
Vi kikker litt på disse 2 kanonene som står her. De tror jeg var litt eldre igjen. Ikke plombert. Står det noe oppå her. Så det er samme produsenten, eller Friedrich Verk, 1759. Og så står det noe her, Pruden, Tia og Konstantia, står det. Så et lite emblem der, og et lite emblem der. Så er det kjekt at de er ivaretatt, synes jeg. Det er dette her som er gøyt med å farte rundt og så leite etter historier. Og når du finner sånne ting som dette her, da er det historier. Da er du der. Synes jeg i hvert fall. Så det er helt supert at de har tatt vare på dem, og at de lar de stå ute. Ikke minst. Gjøken sier... nei. Han skulle ikke være med på den. Her er gamle, gode trapper. Her er nummer 2. Dette bygget her, det blir nå brukt hovedsakelig, eller tror jeg, bare til festlokale, bryllup og andre arrangement. Og så er det Alveparken som står for det, så der kan du gå inn på nettsiden deres hvis du ønsker å leie lokale. Alveparken.no. De har bryllup, tror jeg. Ja, alt som du kan tenke deg, tror jeg de kan bistå med her. Så hvis du har lyst på et litt annerledes bryllup, fine brudebilder her ute, og hvis du har tenkt på det, ta kontakt på meg, så kan jeg kanskje ta brudebildene, eller bryllupsbildene. Kanskje filme, hvis dere vil det. Fin inngang. Her er offisersmessen KNM Bergen. Dette er en gammel bauta fra 1905. Minne om 1905, reist av befal og mannskap. Alt for Norge. Dette var jo rundt unionsoppløsningen. Da fant jeg minnesteinene. Gå bort og kikke. Her har vi den første steinen, og det jeg snakket om, disse som ble ansett som patrioter, og så ble de henrettet av tyskerne, og de ble sprengt ute i Byfjorden som hevn for at de var ansett som patrioter mot det tyske systemet. Her har vi den andre steinen. De 8 stykker fra så jeg har i den Hellenese-videoen min. Det er minnesteinen her. Så da er jeg ferdig å mase. Nå har jeg mast nok. Nå går jeg til bilen, og så prates vi i neste video. Ha en fin helg. Ha det bra!